ble invitert og fikk lov å komme til dere. Det har jeg satt, sett frem til. Selv om jeg nok må innføre at det med viss ydmykhet at jeg står her og skal si noe om det temaet som jeg egentlig har fått. Hadde jeg vært det selv på øverste hylle, så hadde det nok vært noe helt annet. Men det var sånn at det var noen som hadde fått nyss om at jeg hadde holdt den, det emnet i en gudstjeneste i vår menighet i Frikirka for cirka et år siden. Så det spurte kan ikke si noe om det her nå. Først så en utfordring til dere. Jeg må være med og be om at stemmen min holder. For på fredag morgen så åpnet jeg opp til at det var et eller annet på stemmegående. Og det var så vidt at jeg visste fram noe som helst. Jeg tenkte at det er noe som skal dette på. Så nå har jeg altså et glass vann, og så har jeg deres bønner, og så tror jeg den kombinasjonen der blir veldig bra. Tema for denne talen, den har jeg formulert omtrent sånn. La dere ikke lure av de falske profeter. For en del år siden, så var vi, og det kona vi er med, vi var på tur sammen med et reiseselskap i Kina. Mesteparten av tiden så oppholdt vi oss i Beijing. Og der erfarte vi noe som vi aldri erfart før. For i de store basarene, spesielt der, så var det falske og ekte penger i omløp. Det fløyt fritt om hverandre. Men i de mer seriøse butikkene, så gjorde de en ting når du leverte en seddel. De løftet den opp mot lyset for å se om den var ekte. Lyset avslørte om pengeseddelen var ekte. Og så hendte det noen ganger at vi fikk bare en sånn, når vi leverte en seddel, den der, det var ikke bra altså. Den måtte vi bare trekke tilbake. Og den ene seddelen som vi tog med oss hjem, den limte vi inn i vårt fotoalbum. Og under står det, falsk seddel ble lurt av falsk seddel. Noen ganger, som i dette tilfellet, så fikk det små eller ingen konsekvenser. For seddelene, de var ikke verdt så mye. Men andre ganger i livet dere, så kan det få store konsekvenser og dramatiske konsekvenser å bli lurt. Og når Bibelen bruker ordet lure, for det gjør den. Peter bruker det i sitt andre brev. Ja, da er det så uendelig mye der som står på spill. Og vi kan lese et vers fra 2. Peters brev, kapittel 2. Og der skriver Peter, men det fantes også falske profeter i folket, og på samme måte skal det stå fram falske lærere blant dere. De skal lure inn vranglærere som fører i fortapelsen, og til og med fornekte den Herre Jesus som har kjøpt dem fri. Du snakker om dramatikk. Du snakker om enorme konsekvenser. Falske lærere som fører mennesker i fortapelsen, kan det egentlig bli noe verre. Og fordi dere, det er så uendelig mye som står på spill, så bruker Bibelen, både det gamle og det nye testamentet, mye plass på å advare oss mot falske profeter og falske lærere. Pass dere. Våg derfor. Ta dere i vare. Og så tror jeg det, at det er noen tegn i tiden, eller noen trender, om du vil, som er bekymringsfulle, og som vi må ta på det største alvor, og det er det jeg skal komme noe inn på. Hos Jeremias, så sier Herren, hør ikke på det. De profeterer løgn i mitt navn,
løgnaktige syner, falske spådommer og svik fra eget hjerte er det de profeterer for dere, og ikke fra min munn.» Jeremia 23. Og så kan vi gå ca. 700 år fram i tida. Jesus, han satte seg da ned oppå et fjell. Han samlet disiplene rundt seg, og så står det han tok til ordet og lærte dem. Slik det står i Matteus kapittel 5. Og i kapittel 5, 6 og 7 så har vi Jesu mest kjente tale der preken. Og det var en tale til hans nærmeste, til hans disipler. Og så skal vi legge merke til at i slutten av denne talen, og kanskje er det sånn dere, at det viktigste, det sparer vi til slutt. For det er noe som tilhørende må for all del få med seg og ikke glemme. Jeg vet ikke om det var tilfellet med Jesus. Men på slutten av sin tale, i kapittel 7, så sier Jesus: «Vokt dere for de falske profeter. De kommer til dere i sauehamn, men innvendig er de glupske ulver. På fruktene skal dere kjenne dem. Et godt tre bærer god frukt, men et dårlig tre bærer dårlig frukt.» De kommer til dere i sauehamn. De virker så troverdige, så tilforlatelige. Det høres så fint ut, men i virkeligheten er de glupske ulver, som egentlig har et formål å røve fra dere troen. Troen på Guds ord, troen på Bibelen. Og så kan vi gå enda litt lenger ut i Matteus evangelium, i kapittel 24. Jesus, han begynner å tale om de siste tegn, de tegn som skal følge de siste tider. Og så er det disiplene som spør: «Jesus, hva er tegnet på ditt komme og på verdens ende?» Og så sier jo Jesus en del om hva tegnet er, men så legger han noe alvorlig inn over sine disipler. Så sier han: «Pass på at ikke noen fører dere vil.» Hva er den mest alvorlige forførelsen og villfarelsen? Jo, det er frafallet fra troen på Guds ord. I Lukas 18 så stiller Jesus et retorisk spørsmål: «Men når menneskesønnen kommer, vil han da finne troen på jorden?» Og begrepet troen i Bibels forstand, det kan forstås på to forskjellige måter. Vi snakker om å komme til tro. Det gjelder den personlige tro. Det gjelder å ta imot frelsen. Det evige liv. Gripe det. Født på ny. Men tro dere, det handler også om læren. Om vårt forhold til Guds ord. Og jeg tror det er det Jesus mener i det kapitlet her i kapitlet. Mange da vil finne troen. Troen på Guds ord. Tilliten til Guds ord. I det siste tida, skriver Paulus i sitt brev til Timoteus, skal det komme mennesker som ikke tåler den sunne læren, den som er gitt oss gjennom Guds ord. Og i stedet så tar menneskene seg egne lærere som passer bedre inn i vår tid for det moderne mennesket. Vi tilpasser Guds ord etter våre tanker, etter vår lyst og etter vår behov, uten at så skulle det være sånn at Guds ord, det skulle være rettesnor for all lære og liv. Og så hevdes det ifra flere hold at vi er jo kommet så mye lenger enn 2018 enn på Paulus sin tid. Vi har fått mer innsikt. Vi har fått større forståelse. Vi har mer erfaring. Og så glemmer vi en ting der. At det Paulus skrev, det var ikke hans egne tanker og ideer. Men han skrev på et oppdrag ifra Gud selv. For han sier i innledningen til Romerbrevet,
at han er kalt til apostel, og han er utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Og hvis en da begynner å stille spørsmål, hvis en da begynner å retusjere evangeliet, så angriper vi egentlig Gud selv. For Paulus har talt igjennom Gud. Det var ikke Paulus sine tanker og ideer, men det var ikke det Gud ville ha fram i sitt ord. Og da tenkte jeg, da blir det ganske alvorlig. For noen år siden så jeg, leste jeg overskrift i en av våre største kristne dagsaviser. Gud er blitt en snill terapeut. Ordene kommer fra en professor i teologi i forbindelse med et forslag til en ny salmebok i et av våre største kirkesamfunn. Og så sier han, i mange av de foreslåtte salmene som utvalget hadde plukket ut, er ordet synd og navnet Jesus kraftig tonet ned. Jesus som den korsfestede oppstandende frelser og Herre, som kom for å sone vår synd, som kom for å frelse oss og gi oss evig liv, det toner vi. For Gud er blitt så i overkant koselig. Det er lite om Guds fred. Det er lite om Guds dom. Og så sier professoren noe alvorlig. Hvis dette gjenspeiler noe av forkynnelsens tyngdepunkt og vektlegging i våre dager, så danner vi oss et bilde av Gud som har forståelse med vår svakhet, våre fall og nederlag, som har sympati med vår tilbøyelighet og gale prioriteringer, uten å kalle oss til omvendelse, til synserkjennelse og oppgjør. Og så tenkte jeg, dette er jo ikke noe nytt. Går vi ca. 2700 år tilbake i tida, så profeterte omtrent Jeremia akkurat det samme. Han sier, de forkynte fred uten å ta imot, uten å ta Gud med i livet sin. De forkynte en fremtid, bestående av lykke og nytelse og selvopptatt. Ikke noe vondt skal komme over dere. Og så sier Gud, om de bare hadde vært med i mitt råd, kunne de ha latt folket få høre mine ord og fått dem til å vende om. Omvendelsesdimensjonen hos de falske profeter var helt fraværende. Noe av det første som Jesus forkynte da han begynte sin gjerning var, omvend dere, for himmelriket er kommet nær. Og William Booth, som var grunnlegger av Frelsesarmeen, han ble en gang spurt, hva er den største faren som truer det nye århundret? Det var altså overgangen fra 18. til 19. århundre. Og så svarer William Booth, den kristendom uten Kristus, uten Bibelens Kristus. Det er en himmel uten helvete. Det blir en forkynnelse der Jesus som stedfortreder og forsoner er svekket og sterkt nedtonet. Derfor er det nylig å høre når dere sang. Det var virkelig evangeliet i det der sang her om. Og så er det en kjent artist i vårt land som har et stort publikum, som har avskrevet fortapelsen. Det er et helvete. Det finnes ikke noe sted. Det er noe vi lager selv inn i denne vår verden. Og når publikum hørte det, så fikk han stor applaus. Så når synden og Guds dom over synden er nullet ut, så faller også behovet for frelse fra synd og dom bort. Og så sier den samme artisten, vi må frigjøre oss fra troen på at det finnes evig gyldige sannheter, trosretninger eller normer. Vi står fritt dere til å lage vår egen Jesus. En Jesus som passer inn i vårt bilde og i vårt liv. Og så hevdes det fra flere hånd i dag at
på korset, så viste Jesus bare sin medlidenhet med oss. Og det gjør han. Han er medlidenhet med alle mennesker som lider. På korset så blir Jesu død bare en naturlidelse eller en solidaritetslidelse. Og så hevdes det at Jesu død på korset var ikke etter Guds plan og vilje. Han ble bare forfulgt og dømt på grunn av det han sto for og trodde på. Og så tenkte han, Jesu død på korset, dere er noe langt mer enn det. For Paulus han skriver i Romerbrevet, Gud viste sin kjærlighet til oss ved at Jesus døde for oss, mens vi enda var syndere. Og som biskop Per Arne Dahls har sagt så fint, korset var i Guds hjerte, lenge før det ble reist på Golgata. For det var der på korset, Gud i Kristus forsonte verden med seg selv. Ikke noen sted aner vi dybden i Guds kjærlighet. Han bar all verdens synd. Han bar din og min synd opp på korset. Det var der vi fikk fred med Gud. Det var der han sonte vår dom og straff, for at du og jeg skulle gå fri. Trygve Bjerkreim, han ble en gang spurt på sine gamle dager. Hvilken av sangene dine tror du vil leve lengst? Og før han svarte så sier han, kanskje noen av dere tror at det vil være det maktige å holde det hender, eller at det ikke glansen av livet. Det er jo en nydelig sang. Men så sier Trygve Bjerkreim, min bønn er at takk at du tok mine byrder, et høgfjell av skulder av skam. Du bader på skuldrene dine, du sonoffer, du skyldig sonoffer land. Det er min bønn at den sangen vil la leve lenger. For som Trygve Bjerkreim fortsetter, takketonen i mitt liv er forankret hos han som ga sitt liv for min synder, som betalte min skyhøye skyld, og som satte meg fri, og som ga meg et evig liv. Og jeg tenker, hvis jeg forkynner Guds ord på en sånn måte at mine tilhører klarer seg uten Jesu frelse, ja, da er jeg en falsk profet. Jeg føler det utfordrende i dag. Det utfordrende i et sekularisert og et multireligiøst samfunn å skulle vitne om, som det står i sangen, ved det navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan. Det er utfordrende, dere. Jeg synes det er enormt krevende å skulle si det, at det er bare én vei til frelse. Men det er jo akkurat det Bibelen forteller. Ingen kommer til Gud, sa Jesus, uten gjennom meg. Vi husker sikkert mange av dere. Det var ikke så ofte jeg bodde i Lyngdal i oppveksten. Det var ikke så ofte jeg kjørte denne veien. Men det var ett hus som jeg husker. For utenfor det huset var Jesus, så står det, vil du til himmelen, så må du gå veien som fører dit. Og du skjønner, den veien til himmelen, den går bare gjennom Jesus Kristus. Det er der du møter oss med kjærlighet og med nåde og med frelse. Og det må forkynnes i dag, det her. Ellers så blir det alt galt. For jeg tror egentlig at det er en ganske alminnelig oppfatning i dag. At det lever en noenlunde bra. Og et anstendig liv. Så går det bra til slutt. Så ordner Gud resten. For Gud er jo kjærlighet. Han er raus. Og han er god. Men evangeliet om Jesus, som tok på seg sin, vår skyld og dom, det må forkynnes. Det er det som er sannheten.
For vi kan ikke bare skalte og valte med sannheten, alt etter som vi finner det for godt for oss selv. I dag hevdes det at sannheten, den sannheten som jeg har, den er subjektiv. Den er god, den er ordentlig for meg, og jeg kan leve mitt liv sånn som jeg vil. Jeg vet hva Guds ord sier. Og nå kommer ikke jeg til å si noe om hva Guds ord sier om moral og etikk og samlivsspørsmål. Men det vet jeg i hvert fall bare én ting. Det er bare et samliv som Gud velsigner, og det er samliv mellom mann og kvinne. Ikke noe annet. Vi kan ikke velsigne det som Gud karakteriserer for synd. Ta dere i vare. La dere ikke lure. For dere, det står så uendelig mye på spill. Jesus er glad i sin menighet. Han døde for menigheten. Han ga sitt liv for menigheten. Og derfor så advarer han oss, fordi han elsker så uendelig høyt. Han har ingen å miste. Og derfor så må vi be om at hans tjener, hans vitner, må vitne på en sånn måte at mennesker kommer til tro, at det skaper tillit og etterfølgelse, at det skaper omvendelse og synserkjennelse. For hva har vi egentlig igjen hvis evangeliet om Jesus ikke forsynes klart og rent? Amen. Kjære Jesus, takk for ditt ord. Takk for at vi tror at ditt ord, det er sannhet. Det er levende. Og det er skarp og er mot veget sverd. Og så kan vi få lov til å tro det og hvile i det. At det ordet som er forkynt, det skal vi ikke vende tomt tilbake. Takk for alle de som forkynner og vitner om det, for barn og unge, og for de små. Takk for at det ligger der, og en dag så spirer det fram til evig liv og tro. Så ber vi om at du velsigner denne menigheten. Velsigner alt arbeid. Velsigne alle som har sin tjeneste her i menigheten. Takk, Jesus, for at vi skal være dine vitner. Og du må hjelpe meg, og du må hjelpe oss til å være dine vitner blant de mennesker vi møter på vår vei. Du sa en dag, løft blikket og se, modnene er høsten, marken er modne til høst. Og så er det kanskje noen som vi skal treffe på, som er modne til å innhøstes for ditt rike. Hjelp oss til å se med ditt blikk, Jesus.